Ja, da skal vi ta for oss det siste eksempelet i dag, eksempel 31, om tildeling av snødeponeringssted. Det er da en kommune som skal kommende vinter frakte snø fra 10 ulike zoner til 5 deponeringssteder. Her er altså 10 ulike zonene, som det da hopes opp en del snø, som da i løpet av vinteren må fraktes vekk. Og det skal fraktes til 5 ulike deponeringssteder. Så er det sånn at snøen fra en zone fraktes til samme deponeringssted hele vinteren. Så hvis en zone her har fått tildelt et depot, så er det det samme depot som skal brukes hele vinteren. Og kommunen regner med at de får en anbudspris her som tilsvarer ca. 10 kroner per kubikkmeter snø per kilometer frakt. Og de ønsker selvsagt å fordele disse zonene her til de depoene på billigste mulig måte. Og det vi har oppgitt nå, det er da avstandene fra disse zonene med snø til disse 5 ulike deponeringsstedene. Så hvis vi skal frakte snø fra zone 1 til depot 1, så er det avstand 3,4 kilometer. Skal vi fraktes til depot 2, så er avstand 1,4 kilometer, og så videre. Her er det listet opp behovet, altså antall kubikkmeter snø som skal fraktes. Fra zone 1 så regner vi at det vil være 153 kubikkmeter. Fra zone 2 er det 152, og så videre. Så her er da mengde snø som skal fraktes vekk fra de ulike 10 zonene. Og her er kapasiteten i kubikkmeter for depot 1. For depot 2 ser vi, altså 350 kubikkmeter er kapasiteten i depot 1, 250 i depot 2, 500 kubikkmeter i depot 3, 400 i depot 4, og 5 er da har en kapasitet på 200 kubikkmeter. Så det er dataen våre her. Vi skal prøve selvsagt å fordele disse 10 zonene til disse 5 depoene, slik at det blir billigst mulig. Men samtidig så må vi da selvsagt sørge for at vi ikke overskrider kapasitetene til disse 5 depoene her. Så i dette eksempelet her, så er det depoene som hjelper midlene. Og hvert hjelpemiddel kan utføre flere oppdrag. Den kan altså, et depot kan motta snø fra mange zoner. Og oppdragene er da selvsagt å ta imot snø fra disse 10 zonene her. I dette eksempelet så kan hvert oppdrag bare bli betjent av et hjelpemiddel. For at snøen fra en zone må fraktes til samme deponeringssted hele vinteren, slik at det da er maks et hjelpemiddel som kan betjene et sånt oppdrag eller en sånn zone. N, lille n, antall hjelpemiddel. Det var altså disse 5 depoene, så mengden av hjelpemiddel da 1-5 depot. Antall oppdrag var disse 10 zonene våre, så mengden av oppdrag ble da 1-10 her. Mengden av greiner er da selvsagt 10-5 her. Eller 5-10 hvis det er antall hjelpemiddel først, men vi har motsatt i dette tilfellet her. QK er nå kapasiteten til hjelpemiddel K, altså antall kubikkmeter som vi har kapasitet til å motta på hjelpemiddel K. Og nå bruker vi altså K som indeksen for hjelpemiddel. I sted så var det jo J som vi brukte i indeksen for hjelpemiddel. Så bruker vi DJ som behovet, antall kubikkmeter behov ved oppdrag J. Og avstanden er da CJK, altså avstand fra zone J til depot K. Eller avstand per enhet oppdrag J med hjelpemiddel K. Og A, det var den kostnaden per avstandsenhet, altså per kubikkmeter per kilometer, som da var satt til 10 kroner. Som sagt, nå har vi byttet om indeksene J og K i forhold til det vi har brukt tidligere. Vi har jo brukt indeksen J for hjelpemidlene og K for oppdragene. Men nå hadde vi da at vi skal frakte fra oppdragene til depoene som er hjelpemidlene, slik at her er det naturlig å bruke fra-indeksen her
som oppdraget J og K-indeksen som hjelpemidlene. Så vi har rekkefølgen J og K er den samme som vi har hatt før, til å begynne med. Men vi har byttet om betydningen av J og K. J er nå oppdragene, og K er hjelpemidlene. Så nå gjelder det å ha tunga bein til munnen. Og så YJK er lik 1 hvis hjelpemiddel K utfører oppdrag J, eller hvis vi frakter snøen fra zone J til depot K. Så nå frakter vi altså snø fra zone J til depot K. Hvis YJK er lik 1, så er det slik at da er zone J tildelt depot K. Og da er XJK mengden som fraktes. Altså mengden av oppdrag J som utføres med hjelpemiddel K. Eller mengden frakta fra zone J til depot K. I og med at det nå er bare ett hjelpemiddel som kan betjene en zone her, så har vi det vi husker, vi brukte begrepet single assignment property, altså at det bare at alle leveransene skjer fra en leverandør. Nå er det det motsatte, for å si det sånn. Nå blir all snøen frakta til ei zone, eller fra ei zone blir frakta til et depot. Så vi kan faktisk, i stedet for å bruke mengden XJK, så kan vi bruke binærvarianten YJK, altså gange med behovet DJ. For vi vet jo at den mengden her må fraktes i sum, hele behovet må fraktes til samme depot. For all mengden må fraktes til samme sted. Og det betyr at den totalmengden her må være lik behovet, og det må fraktes til samme sted hele tiden. I og med at all snøen fra en zone bare kan fraktes til samme depot, så må jo selvsagt mengden tilsvare behovet i zonen. Så XJK er nødt til å være lik DJ, for å si det sånn. Så i stedet for å bruke mengden, så kan vi altså bruke den der single assignment properties-egenskapen, at vi tar binærvariabelen og ganger med behovet i stedet for å bruke mengdevariabelen. Så vi skal gjøre det etterpå. Først skal vi ta en formulering der vi bruker mengden, og så skal vi etterpå ta en formulering der vi bare bruker binærvariabelen uten å bruke mengdevariabelen. Men først altså skal vi ta en formulering der vi nå bruker seg to variablene. Binærvariabelen for tildeling, at hjelpemiddel K utfører oppdrag J, og så mengden, hvor mye som skal utføres. Så nå skal vi ta en formulering der vi bruker mengden. Målfunksjonen er jo da avstanden fra J til K ganger med prisen, som var 10 per kubikkmeter per kilometer, ganger med mengden JK, og så ganger vi med binærvariabelen, for hvis den er lik null, så påløper jo ikke disse kostnadene her. Problemet er at i den første formuleringen her, så ganger vi både Y og X med hverandre. Og når vi multipliserer to beslutningsvariabler med hverandre, så får vi ikke en lineær funksjon, da får vi en kvadratisk funksjon. Så dette blir en ikke-linjær funksjon når vi nå multipliserer to variabler med hverandre. Så vi skal droppe den binærvariabelen fra målfunksjonen, og så skal vi ta hensyn til at den er enten 0 eller 1 senere i restriksjonene våre. Så den målfunksjonen vi bruker er rett og slett mengden ganger avstanden ganger med kostnaden for mengdeavstandsprisen vår, altså 10 kroner per kubikkmeter per kilometer. Den kunne vi satt utenfor, selvsagt, for at dette blir en konstant, så vi kan gange med til slutt den prisen på 10 kroner. Når vi har beregnet avstand ganger mengde, så kan vi gange med den totalsummen til slutt med A. Det er det vi kommer til å gjøre i regnearket. Ja. Dette her har dere sendt ut på sendt en e-post med
disse formuleringene her. Det som står her er at vi tar avstanden ganger med mengden. Og her er da avstanden fra zone 1 til depot 1 ganger med mengden. Fra zone 1 til depot 2 ganger med mengden. Fra zone 1 til depot 3, til depot 4 og til depot 5. Da har vi fått alle muligheter fra zone 1. Så har vi zone 2, 3, 4 og helt ned til zone 10. Avstand ganger mengde. Og det som da står inni parentesen her blir jo da total mengdeavstand. Og så kan vi gange den totale mengdeavstanden med 10 kroner. Så det blir da den målfunksjonen her. Så kommer denne betingelsen her om at vi kan selvsagt ikke sende snø fra zone J til depot K hvis depot K ikke skal betjene zone J. Så hvis den binærvariabelen er 0, så betyr det jo at depot K ikke skal betjene zone J. Og da kan vi selvsagt heller ikke sende noe snø der. Men hvis den binærvariabelen er 1, så kan vi sende snø da fra zone J til depot K inntil en totalmengde lik kapasiteten til her skal det stå Q, da skal være indeksen K, vel, vil jeg tro. Ja. Der skal ikke stå QJ, men det skal stå QK. Så rett opp den til K der. Og hvis vi skriver ut det her, så får vi nå rett og slett 10 ganger 5 sånne betingelser. X11 må være mindre like kapasiteten til depot 1, som var 350, ganger med den binærvariabelen Y11. Så hvis den er lik 0, så kan vi selvsagt ikke sende snø fra zone 1 til depot 1, for at da skal ikke depot 1 betjene zone 1. X12 må være mindre lik 250 ganger Y12, for hvis Y12 er lik 1, så skal altså depot 2 betjene zone 1, og da kan vi sende inntil 250 tonn snø. Men hvis Y12 er lik 0, altså at depot 2 ikke skal betjene zone 1, da er den lik 0, og da kan vi selvsagt heller ikke sende snø dit. Da får vi 5 ganger 10 sånne restriksjoner som det der. Dette blir totalt 50 sånne betingelser da. Så nå linker vi disse x-variablene og y-variablene. Det må være en sammenheng mellom x og y her. Vi kan ikke sende en mengde x hvis tilsvarende y-variabel er lik 0. Så kommer det at hvert oppdrag bare kan utføres av et hjelpemiddel, altså at snøen fra en zone må sendes til samme depot hele vinteren. Så hvis vi nå summerer antall depot som betjener zone J, tar altså zone 1 først, så summerer vi hvor mange depot som da betjener zone 1. Det må være mindre like 1. Maks ett depot kan betjene zone 1. Så må vi gjøre det samme for zone 2, 3 og så videre. Og da får vi den betingelsen her. For zone 1 så kan vi bli betjent fra depot 1. Vi kan bli betjent fra depot 2, fra depot 3, fra depot 4 eller fra depot 5. Og summen av disse her, altså antall depot da, som betjener zone 1, det må være mindre like 1. For all snøen må sendes til samme depot. Og det gjelder selvsagt ikke bare for zone 1, men det gjelder zone 2, 3 og ned til zone 10. Så da får vi 10 sånne restriksjoner, en for hver zone. Zone 1 kan maksimalt bli betjent av et depot. Zone 2 kan bli maksimalt betjent av et depot, og så videre, helt ned til zone 10, som maksimalt kan bli betjent av et depot.
Så det blir da 34 her. Og så kommer da restriksjonen om at mengden snø som blir sendt til et depot kan ikke være mer enn kapasiteten i depotet. Så sum mengde fra alle zoner J til et depot K må være mindre enn kapasiteten til depot K. Og det er da det som står nederst her på arket. Hvis vi summerer til depot 1, mengden fra zone 1, mengden fra zone 2 til depot 1, mengden fra zone 3 til depot 1, mengden fra zone 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10, all den mengden her til depot 1, her har de skrevet feil indeks på slutten av det skal være indeks 1 selvsagt, der også. Så dette blir mengden av snø fra så 10 zonene til depot 1. Og det må være mindre enn kapasiteten som var i depot 1, nemlig 350 tonn. Vi gjør det samme for depot 2. Fra zone 1, fra zone 2, fra zone 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Alt til depot 2. Det blir totalmengden av snø, antall tonn, og det må være mindre enn 250 tonn. Så vi får 10 sånne restriksjoner i alt da. Og så, til slutt, så må vi selvsagt frakte vekk all snøen fra hver av disse 10 zonene. Og det blir noe lignende. Det som fraktes fra zone 1, enten til depot 1, 2, 3, 4 eller 5, den totalmengden der må være minst 153, for det var 153 tonn med snø i zone 1 som må vekk. Samme i zone 2. Det som fraktes fra zone 2 til depot 1, til depot 2, eller depot 3, depot 4, eller til depot 5. Dette blir sum snø som blir fraktet vekk fra zone 2 til disse fem ulike depotene. Og det må være minst lik 152 tonn, for det var mengden av snø som var i zone 2. Og sånn fortsatte vi helt til zone 10. Det som fraktes fra zone 10 til depot 1, til depot 2, depot 3, depot 4 og depot 5, den summen må altså være minst 135 tonn. Da har vi sørget for at vi har fått fraktet ut all snøen fra alle disse 10 zonene. Da skal vi ta og forklare dette her i regnearket vårt. Første tabellen her er jo rett og slett bare dataen vår som vi hadde oppgitt av. Avstandstabellen vår. Her har vi kapasiteten til disse fem depoene, og her har vi behovet til disse 10 zonene. Så her har vi altså snudd om. Hjelpemidlene er nå her oppe, mens fra indeksene, for å si det sånn, er nå oppdragene våre. Så vi frakter snø fra disse zonene her til hjelpemidlene. Så derfor har de da snudd om indeksen på betydningen av J og K i dette eksempelet her. Her nede har jeg først en tabell over disse binærvariablene som angir om et hjelpemiddel skal betjene en zone eller ei. Her er altså allokeringen. Og her ser vi at i dette tilfellet så skal depot 1 betjene zone 2 og zone 9. Depot 2 skal betjene zone 1, kun zone 1, og så videre. Så dette er da binærvariabelen Y, som vi kalte den. Det var disse der. Dette er da beslutningsvariabelen som angir allokeringen vår. Og det var også en binærvariabel. Vi ser at den er spesifisert som en binærvariabel.
Så har vi mengdevariabelen vår, x-variabelen her. Som listet opp der. Så nå bruker vi altså både binærvariabelen og mengdevariabelen som beslutningsvariabler. Og målfunksjonen vår nå avstandene her ganger med seg mengdene, sumproduktet av avstand og mengde her, og så har jeg til slutt ganger med 10 kroner per kilometer per kubikkmeter. Sånn. Så det tilsvarer jo da det vi hadde her i utgangspunktet, målfunksjonen vår. Den her. Restriksjon 31.2 er da målfunksjonen vår som skal minimeres. Så den cellen der tilsvarer målfunksjonen vår som har funksjon 31.2. Så neste restriksjon var jo at tildelingen her, altså antall tonn her, er avhengig av om den binærvariabelen her er 1 eller 0. For hvis den er 0, så kan vi ikke tildele en tonn. Og da har jeg beregnet høyresiden her, binærvariabelen ganger med kapasiteten, den har jeg beregnet her oppe. Her har jeg tatt binærvariabelen ganger med disse kapasitetene. Så for hvis det er depot 1, så har jeg ganger med binærvariabelen med 350. Er det depot 2, så har jeg ganger binærvariabelen med 250, og så videre. Så den matrisen her borte er lik den matrisen her, bare multiplisert med disse kapasitetene der. Og så har jeg da lagt inn i solver at disse mengdene her må være mindre eller lik disse kapasitetene her. Og da får jeg restriksjon 31.3. Og i regnearket så er den betingelsen den her vel. Ja, her har vi den. Det er den andre restriksjonen her. Den restriksjonen der tilsvarer nå 31.3. Som sier at mengdene venstre siden her skal være mindre eller lik disse kapasitetene som er høyre siden der. Så kommer restriksjonen om at hver zone skal frakte snøen til maksimalt ett depot. Og det er summert her. Her er det summert hvor mange depot vi frakter snøen fra hver zone. Fra zone 1 så er det summert antall depot som blir fraktet til. Og tilsvarende nedover her. Så venstre siden av disse restriksjonene her er nå beregnet i disse cellene der. Og det er bare det som er listet opp som første restriksjon her. Ja. I første restriksjon så har vi da restriksjon 31.4 som sier at antall depot som betjener en zone skal være maksimalt ett depot. Vi kan frakte snøen bare til ett depot i løpet av vinteren. Så kommer neste betingelse her, 31.5, som sier det at sum snø som blir levert til et depot må være mindre lik kapasiteten. Og det er beregnet her nede. Her har jeg summert snøen som blir levert til depot 1, totalmengden der. Her er totalmengden til depot 3, til depot 2, til depot 3, 4 og 5. Og disse totalmengdene der må selvsagt være mindre lik disse kapasitetene her. Så det blir da 31.5. Og det er bare det som er listet opp i nest siste restriksjon her. I den restriksjonen der så har vi nå satt som så at
sum snø som blir fraktet til hvert av disse fem depoene, må være mindre eller lik kapasiteten til disse fem depoene. Der, sånn. Så det tilsvarte altså restriksjon 31.5. Og til slutt da, så må vi frakte ut fra hvert depot, eller fra hver zone, like mye snø som skal fraktes bort, for å si det sånn. Så for zone 1, det som fraktes til depot 1, 2, 3, 4 og 5, var det minst like stort som mengden snø som skal fraktes bort. Så den mengden fra zone 1 totalt sett må være lik behovet, tilsvarende for zone 2, 3 og så videre. Så her blir det da venstre siden på 31.6. Og det blir den siste restriksjonen her. Den siste restriksjonen tilsvarer altså 31.6. Disse cellene her tilsvarer venstre siden, disse summene. Og høyre siden er rett og slett bare disse kapasitetene der, eller behovene der. Sånn som det er. Så dette var altså 31.6. Da har vi fått forklart alle restriksjonene i modellen vår, og fått vist dem i regnearket. Men dette er altså en formulering der vi har brukt både binærvariabelen og mengdevariabelen. Og strengt tatt så har vi det vi kaller for single assignment property her, for at all snøen skal leveres til bare en zone. Så det betyr at vi kan forestille oss at alt leveres i en leveranse. Og da kan vi bruke binærvariabelen for å angi at leveransen skjer. Og så kan vi bruke parametren DJ som erstatning for mengden. For da må vi jo levere hele mengden. Så dette her er, kan du si, et uttrykk for at vi nå har utnyttet det som vi tidligere kalte for single assignment. At all leveransen må skje i en gang, for å si sånn, eller til en zone da. Så det er bare en mottaker her for hele forsendelsen. Så da trenger vi rett og slett ikke mengdevariabelen. Vi kan bruke den binærvariabelen og så gange med den her. Dette her vil nå tilsvare XJK, for å si sånn. Og i regna, eller i, hvis vi skal skrive ut det her nå, den målfunksjonen her, så tar vi altså avstanden fra zone 1 til depot 1, 3,4, ganger med den binærvariabelen. For at zone 1 har et behov på 153, så er ganger med 153 helt ytterst her. Hvis det leveres til depot 2, så er avstanden 1,4. Og da er den her variabelen like 1. Hvis det leveres til depot 3, så er det da Y13 som er 1, og da er dette avstanden, og så videre. Men vi vet at det er bare en av disse variablene her som er 1. Det er kun en av disse Y-variablene som er like 1, for at det er bare en zone som skal betjene, eller et depot som skal betjene zone 1. Så hvis det for eksempel er depot 3 som betjener, så er alle disse andre 0, og vi står igjen med 4,9 ganger Y13, ganger med mengden 153. Og sånn gjør vi for alle zonene nedover. Så nå har vi altså utnyttet at den binærvariabelen her er bare en for hver sånn zone, så er det bare ett depot som betjener en, og alle de andre binærvariablene er null, og dermed så får vi lista ut korrekt avstand, så ganger vi med mengden her. Så her har vi altså benyttet oss av det vi kan kalle for single assignment. Hele mengden blir levert til kun ett depot. Så er det samme som i sted, at hvert oppdrag bare kan utføres av et hjelpemiddel. Men vi husker også at, vi skal ta den litt senere.
vi kan ikke levere mer snø til et hjelpemiddel enn det kapasiteten som hjelpemiddelet har. Det var den 31.9 her. Og da, hvis zone 1 leverer til depot 1, så leveres 153 tonn. Hvis zone 2 leverer til depot 1, så leveres 152 tonn. Hvis zone 3 leverer til depot 1, så leveres 154 tonn, og så videre. Dette er da mengden som leveres fra de 10 zonene til depot 1. Og det må være mindre lik 350. For depot 2, hvis zone 1 leverer til depot 2, så er det mengden 153 fortsatt. Og zone 2 har en mengde på 152, zone 3 har en mengde på 154, og så videre. Så dette blir da totalmengden inn til depot 2. Og der var kapasiteten 250. Det blir da 31.9. Og så har vi da den siste, at hver zone må bli betjent av minst ett depot. Vi må frakte bort all snøen, for å si det sånn. Så vi må sende snøen minst til ett depot for å bli kvitten. Men vi hadde jo en 31.8, der var jo samme restriksjon mindre eller like 1. Når vi har ene restriksjon sier at summen skal være mindre eller like 1, og andre sier at summen skal være større eller like 1, så kan vi slå dem sammen til en restriksjon, og si at summen her må være nøyaktig like 1. Hvert oppdrag må utføres fullstendig og bare ett hjelpemiddel. Og det er da det som er gjort her. Vi har slått sammen større lik og mindre lik, og så sier det at snøen fra zone 1 må fraktes til depot 1, 2, 3, 4 eller 5. Og den summen må være nøyaktig like 1. Vi må frakte all snøen vekk, og vi kan frakte maksimalt et depot. Da får vi 10 sånne restriksjoner da, som sikrer at hver zone blir betjent av nøyaktig et depot. Og da får vi et litt enklere regneark. For da trenger vi bare den binærvariabelen her. For i dette regnearket her, så er det kun binærvariabelen som er beslutningsvariabel. Vi dropper mengden. Så har vi målfunksjonen vår. Den er jo da litt mer komplisert, for å si det sånn, for det jeg har gjort her nå, det er å ta målfunksjonen, mengden 153, denne her, gange med avstandene, så er det da mengden 153, 152, og så videre, gange med avstandene, gange med binærvariabelen. Og da har jeg først gjort det for depot 1. Tar alle zonene som blir betjent fra depot 1, ganger med avstandene og med mengdene. Så har jeg beregnet den summen der, tilsvarende for depot 2. Det blir på en par måter summert først ned den, så har jeg tatt den kolonna og så videre i regnearket. Så jeg har tatt kolonne for kolonne i regnearket. Sånn. Og så har jeg summert alle kolonnene til slutt. Så den summen her tar først den kolonna, så den kolonna, og så videre. Som da blir målfunksjonen vår. Det blir altså 31.7 i dette tilfellet her. Så den der tilsvarer 31.7. Og den skal da minimeres. Så har vi betingelsen om at det som sendes ut her må være mindre lik kapasiteten. Og da har jeg rett og slett beregnet, tatt binærvariablene her og ganget med, ja, de forsvant litt her. Hvis du ser på disse mengdene her, så er det disse binærvariablene, altså
Hver zone er da multiplisert med behovet i zonen her. Så vi tar i dette tilfellet zone 2 ganger med 152 da, og så blir det zone 9, 130. Og det er summert. Som da er rett og slett, vi får den summen der, altså disse mengdene her, ganger med binærvariablene. Så disse cellene her tilsvarer da venstre siden på restriksjon 31.9. Og høyre siden er selvsagt disse kapasitetene. Så den første restriksjonen som er listet opp i regnearket tilsvarer altså restriksjon 31.9. Som sier det at mengden som blir transportert inn til et depot må være mindre eller lik kapasiteten som depoet har. Og den siste restriksjonen var da rett og slett at hver zone må bli betjent av nøyaktig et depot. På den måten så blir all snøen fraktet ut, for vi har da som default sagt at når vi frakter her, så fraktes totalbehovet. Så på den måten så har vi nå sørget for at hver zone får tømt snøen sin og blir betjent av kun én fasilitet. Og dette her tilsvarer 31.11. Så den andre restriksjonen her er da betingelse 31.11. Så da har vi også fått forklart den varianten her. Og dette regnearket her er altså mye enklere i den forstand at vi nå slipper å operere med mengde. For at vi vet at når vi leverer, så må vi levere hele mengden til samme sted uansett. Så vi får på en måte akkurat det samme som det vi kalte for single assignment når vi hadde disse lokaliseringsmodellene våre for noen uker siden. Da har vi fått forklart det regnearket her. Det som gjenstår nå, det var en liten variant. Hvis vi nå ønsker å vurdere om vi skal utvide et av disse zonene her, eller ikke zonene, men et av disse depoene. Og kommunen vurderer altså å utvide kapasiteten for et av depostedene her med ytterligere 100 kubikkmeter, slik at de får plass til å lagre enda mer snø. Hadde dette her vært et vanlig linjært programmeringsproblem med kontinuerlige variabler, så kunne vi brukt sensitivitetsanalysen og fått skyggeprisen for hver av disse depoene her, og så sett hva skyggeprisen var verdt, og så videre. Altså hvor stor en sånn kapasitetsøkning var verdt. Men når problemene våre inneholder heltalsvariabler, så er det ikke mulig å foreta sensitivitetsanalyse. Og i vårt tilfelle så var det jo binærvariabler her, slik at det er umulig å gjøre en sånn sensitivitetsanalyse. Så det vi nå skal gjøre er rett og slett å legge inn en ny variabel som åpner opp for å øke kapasiteten i en avdeling. Så vi lager en ny variabel som angjør da om et deponeringssted skal få utvidet sin kapasitet eller ei. Og i så fall så får den utvidet kapasiteten med 100 kubikkmeter. Og på den måten så vil modellen nå prøve å finne ut hvilket deponeringssted som skal utvides. Så vi putter på et nytt symbol her, S nå, for økt kapasitet. S var altså 100 kubikkmeter ekstra kapasitet. Og beslutningsvariabelen, vi bruker bare den binærvariabelen for tildeling her, altså YJK er 1 hvis hjelpemiddel K utfører oppdrag J. Og så bruker vi en ny variabel, UK, som er 1 hvis kapasiteten utvides for hjelpemiddel K. Så det blir den nye variabelen. UK er 1 hvis vi nå utvider kapasiteten hos depot K, for å si det sånn. Målfunksjonen er akkurat den samme som vi hadde i sted.
den er akkurat den samme. Det er ingen forandring der. Og vi skal tildele nøyaktig ett hjelpemiddel til hver zone. Den restriksjonen er akkurat den samme som før. Men det nye her nå, det er at kapasiteten her kan jo økes. For hvis variabelen UK er lik 1, så betyr det jo at depot K får 100, eller S, kubikkmeter ekstra. S var lik 100 kubikkmeter her. Og hvis UK er lik 0, så blir det ingen ekstra kapasitet. Så vi må altså justere den kapasiteten her med å plusse på pluss 100 ganger U1 pluss 100 ganger U2 og så videre pluss 100 ganger U5 blir den siste her da. Så det blir det eneste forskjellen her, så langt. Så da får vi altså plussa på ekstra 100 kubikkmeter hvis binærvariabelen UK er lik 1. Og hvis den liker 0 så blir det ingenting ekstra, selvsagt. Og så er det til slutt at det bare en zone som kan få tildelt ekstra kapasitet. Slik at disse 100 kubikkmeterne må tildeles bare en zone. Da. Da summerer vi disse binærvariablene. U1 pluss U2 pluss U3 pluss U4 pluss U5 må være mindre lik 1. Og det skal vi kikke i regnearket. Det blir en forholdsvis enkel modifikasjon av regnearket vårt. Her har jeg listet opp den nye binærvariabelen vår. U-variabelen for utvidelse, som er 1 hvis vi får utvidet kapasiteten, og 0 ellers. Så den er da listet opp her oppe, som en ny variabel, og listet opp her nede som en ny betingelse om at det er en binærvariabel. Så er den nye kapasiteten beregnet til å være lik den gamle kapasiteten, C13 her, pluss C29, som er utvidelsen da, gange binærvariabelen, gange med S som var lik 100 kubikkmeter i så fall. Så den nye kapasiteten er lik den gamle, pluss binærvariabelen, ganger med 100. Og hvis den binærvariabelen er 0, så blir det jo ikke ekstra kapasitet, da er kapasiteten 350. Men vi ser at for zone 2 her, eller for depot 2, så var opprinnelig kapasitet 250. Men vi ser at depot 2 har fått tildelt utvidet kapasitet, og da er den økt med 100 til 350. Og de andre har da altså fått uendret kapasitet, så der er kapasiteten den samme som opprinnelig. Og det vi nå har gjort er rett og slett bare å endre høyresiden på den restriksjonen her som vi hadde fra før. Så dette her var den restriksjonen som sa at mengdene var mindre like kapasitetene. Nå har vi da bare endret høyresiden på de kapasitetene ved at vi har puttet på ekstra kapasitet. Så dette blir da den nye versjonen av 31.9, for å si det sånn. Og her er da den betingelsen om at hver zone må bli betjent av ett depot. Det var 31.11 som før. Og til slutt da, den nye restriksjonen som sier det at sum utvidelser skal være mindre lik 1. Og den summen er beregnet her. Og, da, og den er da lagt inn her at sum antall utvidelser skal være mindre eller ikke 1. Maks 1 depot kan få økt kapasiteten sin med 100. Så det er da den nye modellen vår. Og da blir totalkostnaden nå 48.968, mens han i sted når vi ikke hadde økt kapasitet, så var den 54.700.
Det vil si altså at den økte kapasiteten her har medført at vi kan redusere kostnaden med 5732 da. Det blir da verdien av den utvidelsen her. Forrige kostnaden uten utvidelsen var 54700. Noen altså redusert til 48968. Så den differansen her på 5732 er da besparelsen ved å få den ekstra kapasiteten. Og så det blir da, kan du si, maksimal verdi. Så da har vi kunnet svare på det spørsmålet her, hvor mye var det verdt å få utvide kapasiteten med inntil 100 kubikkmeter. Da er vi ferdig for i dag. Da er det de fire neste eksemplene, det er de fire siste eksemplene på disse her tilordningsproblemene som vi holder på med i del C. Så vi avslutter faktisk del C neste uke.